Her på høyden over Petersplassen har det denne uken pågått en stor konferanse til støtte for fattige og forfulgte kristne over hele verden. En representant for den katolske kirken i Norge har deltatt på konferansen. Sindre Jakob Bostad er diakon ved Oslo katolske bispedømme og Norges representant i det katolske nettverket Missio, som har prosjekter i mer enn 120 land. Katolske skoler eller andre skoler, at barn får gå på skole, skolepenger og alt dette som skal til. Transport til, av barn til skole, til katekes og alt dette. I nye bispedømmer, vi hører om hvordan kirken vokser, blant annet i Afrika. Og biskopen har enormt plassbehov. Det er overbelastede skur eller kirker som er veldig primitive. De har behov for å bygge, rett og slett. Presten Patrick Ochela fra Uganda vet utmerket godt hvor skoen trykker. Hva synes han var det viktigste som skjedde på Missios 4 dager lange konferanse i Roma? Making everyone accept the principle of solidarity, of coming together, combining our efforts, combining our prayers, combining our resources to support one another, and especially those who are really in need of help. So that is what I've seen, and that's what I've learned from my being in Rome. Intens livsglede og sterk gudstro preger Patrick Ochelas menighet i byen Soroti i Uganda. Men landet mangler ressurser, og mange troende har ikke engang en kirke å gå inn i. De er praying under mango trees. So you see praying under the mango tree, and when the rain comes, mass is disrupted and people again is scattered. And so when you begin mass, there is no need for you again to stop mass or to cut mass because rain has come or because a storm has come. Sindre Jakob Bostad har jobbet for Missio i rundt 10 år og har sett hva arbeidet betyr for verdens fattige. Men det er mye som kan gjøres bedre, sier han. Vi har jo innsamlingene. Men innsamlingene som vi har, misjonssøndag og epifani, det sier paven er veldig opptatt av, at det er penger, ja, men uten spiritualitet, uten holdninger, så blir det lett korrupsjon. Så det er dette med å skape nettverk og forståelse og vite også at de innsamlede midlene går til lokale prosjekter, til biskoper, helt konkret gjennom det. Det er ikke mange ledd hvor pengene tømmes. Og han mener det er på tide å tenke nytt om hva misjonsarbeid handler om. Misjon, sånn som vi har tenkt på det alltid, det har jo vært den tredje verden, de fattige landene. Men det handler jo i vår tid også om å se innover mot oss selv, og hvor troen har fått en svakere plass. At vi kan ikke støtte andre uten at vi har en tro. Skal vi ha passion for Christ and passion for the people, som paven sier, så må jo vi ha trosbevissthet. Hva er vårt ansvar? Blant deltakerne på konferansen var presten Mariano Hla Kå fra Myanmar. Et land der militærregimet driver brutal undertrykkelse av kristne. The church in Myanmar nowadays, during this day, very challenges to pronounce the gospel, to make a charitable work. Nowadays, very rich. Og Myanmar er langt fra det eneste landet der kristne opplever store problemer med å utøve sin tro. Så har du kirkene i Midtøsten, og du har kirkene i regimer som ikke anerkjenner kristne. Pakistan er et eksempel, India er et annet eksempel.
Så her er så mange eksempler, så det er ikke bare den fattige kirke, det er virkelig den forfulgte kirke. So what will happen when you come home? Nothing problem, I hope so. By the grace of God, I will be safe. Yeah. Hi, Lopia. Hi. For katolsk.no, Arnt Stefansen, Roma.